Ok. La oss komme i gang igjen. Da fikk jeg nettopp et spørsmål som jeg nå vil besvare. Nå har vi sett på en tynn halvpart av en ring. Nå skal vi ta og utvide her til en tynn skive. Vi kan godt plassere den i... Ops. Ja. Radius R. Her en masse per flatenhet, som vi kaller sigma. Vi ser at så lenge vi har en uniform, en jevn massefordeling, så vil ikke den totalmassen eller massetettheten dukke opp i sluttsvaret. Vi får samme posisjon på tyngdepunktet, enten vi har en tung eller lett skive, men for å ha oversikten når vi regner, så la oss beholde den. Yes, det er en sånn en. Og hvis jeg skal finne ut eksperimentelt, det er flere måter å gjøre det på, men for eksempel sånn som her, hvis jeg skal finne ut hvor tyngdepunktet ligger, så vil jeg prøve å få den til å balansere opp på en tynn stang. Kanskje. Sånn. Og da... Og da har vi juksa litt. Vi har allerede satt et merke. Men vi juksa ikke mer enn at vi satte merke før vi målte og fant ut at... Ja, jeg fant ut da at eksperimentelt, og med den usikkerheten som er innebygd her, så ligger det punktet på linja som halverer skiva. Det var ingen sensasjon. Igjen symmetri som gjør at massesenteret må ligge på y-aksen. Og ca. 0,4 av radien opp fra x-aksen. 0,39 stod det der. Det er litt feil, skal vi finne ut. Men skal vi finne ut det, så må vi vite hvordan vi skal regne det ut. Igjen da. Kartesiske koordinater og små firkanter. Ikke en smart måte å dele opp en sånn en på. Polarkoordinater er bedre. Jeg lager meg en liten, og den lager jeg litt større, sånn at vi ser hva som skjer. Men det er også en vinkel teta der. Nå har jeg ikke bare massen ut på kanten her, jeg har masse jevnt fordelt over hele skiva. Så jeg lager meg et lite areal her. Som jeg nå prøver å finne et uttrykk for. Og det er ikke så vanskelig, for ut dit så har jeg jo en avstand R, og der er mitt masseelement. Det er i en posisjon gitt ved R og theta. Egentlig så er det forferdelig lite. Men det har en utstrekning radielt, som jeg vil kalle dr. Det er nå endringen i avstanden fra origo. Og så har jeg en buelengde der, egentlig den da, men de to er for alle praktiske formål like lange. Og det er buelengden, det er radien, gange vinkelen. Og det her er den lille vinkelen, det theta, som jeg også hadde i det forrige eksempelet. Så lengden av den, denne r gange det theta. Ja, da vil noen vil jo da si nei, den er egentlig r pluss dr gange det theta. Men dr gange det theta, det er lite. Det er så lite at det kaster vi bort. Det betyr at arealet av den lille biten der, ja, det er nå bredde gange høyde.
La oss si det bredden. R gange det teta, og høyden det R. Og med sånne små biter så kan jeg dekke hele skiva. Hvis jeg starter her, der teta lik 0. Eller jeg kan egentlig starte der, der også R lik 0. Og så sveiper jeg over helt hit, der teta lik pi. Samtidig som jeg går fra innerst her og ut til radien på skiva, store R. Da dekker jeg hele skiva og man deler opp i sånne små biter med et sånn areal. Ok, det betyr at masseelementet mitt, som da er sigma gange, altså massetettheten gange arealet, det blir sigma R, D, R, D, T. Ok, så inngår også posisjonen. Det blir nesten det samme som vi hadde for den ringen, bortsett fra at posisjonen til det lille masseelementet mitt her, det har en x-koordinat der, og en y-koordinat der. Og det ikke store r gange henholdsvis cosinus og sinus theta, men lille r gange cosinus theta i x-retning, og lille r gange sinus theta i y-retning. Symmetri. Understreke symmetriordet, det er alfa og omega i fysikken. Ofte er det noe symmetri i problemet, og det kan vi veldig ofte utnytte. Spare oss en masse arbeid. X-komponenten til massesenteret, den må igjen være null. Symmetrisk plassert masse på venstre og høyre side av y-aksen. Yes, og så kan vi ta med totalmassen. Den måtte vi jo kunne regne ut ved hjelp av integrasjon, fordi at her står det jo en liten masse som sigma gange et uttrykk for flateelementet. Så ved å integrere opp det uttrykket der, og sørge for å dekke hele skiva, så må vi jo få totalmassen. Det kan du jo sjekke. Men arealet av en sirkulær skive, det håper jeg flere enn meg husker. Det er pi r i annen. Her har vi halvparten, så vi får dele på to. Så altså m, det er integralet av dm. Det vil si integralet av sigma r d theta integrert over en halv sånn en. Det kan du gjøre selv. Og det får du til etter at vi har løst integralet i telleren, som er nesten det samme, men litt, ja, nesten det samme. Litt mer komplisert. Ok, så vi står igjen nok en gang med å bestemme y-koordinaten, y-komponenten av massesenteret, som da må være integralet av y-komponenten av r-vektor, da, ganger med dm. Sånn som i sted. 1 over massen, det skulle bli 2 delt på sigma pi r i annen. Integrale. Y, det er den. Det er x, men den trenger vi ikke å bry oss om. Dm. Den står der, uttrykt i polarkoordinater. Konstanten sigma gange r gange dr
gange det teta. Her skal vi summere opp alle sånne små biter. Det må bli et antall summeringer for en gitt vinkel utover fra r lik 0 til r lik store r. Og så må vi gjenta det for hver eneste vinkel mellom 0 og 180 grader. Det vil si vi må summere både over vinkelen og avstanden fra origo. Eller hvis det smått nok, integrere over begge størrelser, sånn at vi dekker hele skiva. Da skal r gå fra 0 til skivas radius. Og så må vi ha med et integraltegn til, fordi at vi må jo ha et til slutt for hver integrasjon, hver variabel vi skal integrere over. Vinkelen skal gå fra 0 til pi. Hvis vi hadde startet med å skrive det her som en sum, så måtte vi ha summert over i utgangspunktet små masseelementer, og så måtte vi ha summert over både vinkelen og posisjonen, avstanden fra origo til det masseelementet, det ville ha blitt en dobbelt sum. Og når hvert både vinkelen delta theta og avstanden delta r har blitt infinitesimal, så hadde hvert summetegn blitt erstattet av et integraltegn. Og delta r erstattet med dr, og delta theta erstattet med d theta. Og da får vi bare håpe at det her lar seg løse, og det gjør det fordi at r og theta er uavhengige variabler her. Sånn at vi kan ta alle faktorer som inneholder r og integrere med hensyn på r fra 0 til store r. Og alle faktorer som inneholder theta og integrere det fra 0 til pi. Sigmaen forsvant, det visste vi at den kom til å gjøre. La oss skrive det hver for seg da, så vi ser det her. Der står det r i annen, det r. Og så står det integralet fra 0 til pi, sinus theta d theta. Så pleier noen å spørre, skal vi gange? Ja, vi skal vel det. Hva skulle vi ellers gjøre da? Hvis du hadde startet med å skrive som en dobbelt sum, så ville du ha fått den ene summen ganget med den andre summen. Så ingen grunn til at vi skulle gjøre noe spesielt her. Ok. Integralet r i annen, det er en tredjedel, så r i tredje. Så det var ikke så ille. Integrale sinus, ja det har vi gjort allerede. Det er minus cosinus. Det blir pluss 1 og pluss 1 til sammen 2. Da forsvant det 2 r'er mot 2 r'er der, da vi står igjen med 1. Det er veldig bra. At vi står igjen med 1, fordi at vi skal regne ut noe som har dimensjon lengde. Hadde vi endt opp med r i annen til slutt her, så måtte vi ha gått tilbake og gjort det på nytt. Regner vi riktig her da? Ja, det gjør vi. 2 ganger 2 er 4, delt på pi ganger 3, og så ganger med r. 4r delt på 3pi. Og du som har boka oppe, du vet hva det er omtrent? Ja, altså det ble 0,42. Ja. Og 0,42, det er nesten 0,4. Som vi fikk i vårt lille eksperiment. Så da har vi lært flate integral. Integral over to dimensjoner for å regne ut noe sånn som det her da.
Du må jo selvfølgelig gjøre akkurat det samme her. Integrere fra 0 til store R over R, og integrere fra 0 til pi over vinkelen theta. Da skulle det ikke forundre meg om du fikk det svaret der. For totalmassen. Ok. Ja. Jo, vi tar det her også. Variasjoner over et tema her. Nå er det snakk om fortsatt noe som er halvparten av noe som er rundt. Kompakt halvkule. Ja, vi kan jo godt plassere den i med. Nå trenger vi den tredje retningen sett som går ut av tavleplanen her. Vi har masse per volumenhet, som er da ro. Sånn at masseelementet, det er massetettheten gange et lite volumelement dv. Spørsmålet blir hvordan skal vi finne et fornuftig uttrykk for det volumelementet i det tilfellet her. Da skal vi først gjøre en liten betraktning her, fordi at den halvkula, den ligger nå oppå her. Og rundt sånn, sant? Med y-aksen gjennom sentrum. Så vidt x- og z-aksen også gjennom sentrum, men dere skjønner hva jeg mener. La oss ta først bare den kvarte skiva der. Sånne ting driver jeg på i matematikken nå etter hvert. Kanskje ikke enda, men i hvert fall i løpet av et eller annet matekurs. Hvis jeg ser på en kvart skive, hvis jeg tar hele den skiva og roterer helt rundt y-aksen, da får jeg akkurat den halvkula jeg snakker om. Ok? Rotasjon av kvart skive om y-aksen gir halvkule. Det er et greit utgangspunkt, fordi at da kan jeg egentlig starte med å betrakte nettopp den skiva her, eller kanskje halvparten av den igjen da. For da ser du at hvis jeg tar et sånn lite flatelement som jeg tok her, og roterer det omkring y-aksen på samme måte, så får jeg en tynn ring. Og hvis jeg gjør det samme med alle flatelementer av den kvarte skiva der, så får jeg hele den kompakte halvkula. Så hvis jeg klarer å summere opp alt det her, så får jeg riktig svar. Så jeg tar det samme flateelementet. Her har vi den lille vinkelen igjen da, som ser veldig stor ut her, men den er liten. Her har jeg det lille flateelementet mitt, dA, i posisjon R og theta. Utstrekning dR radielt, og rd theta andre veien. Så jeg tar rotasjon av flateelementet dA, nettopp det her da. Om y-aksen. Da får jeg en ring. Det er fortsatt et bitte lite, en liten størrelse. Riktignok går en endelig lengde rundt. Omkretsen blir en endelig størrelse, men ettersom arealet der er infinitesimalt, så blir også volumet av den ringen infinitesimalt. Hva blir det volumet? Det må bli
det arealet gange med omkretsen. Hvis jeg tar den og eller ta se på det punktet der som faktisk r og theta. Hvis jeg roterer den omkring i aksen, så det en ring med en viss radius, så lengden, omkretsen, må bli 2 pi gange den radien. Den radien, den der. Det vil si x-koordinaten til, som tilsvarer det punktet. Og det ser vi fra figuren, r cosinus theta, sånn som bort på der. Så det blir dA gange 2 pi x, eller da d theta gange 2 pi gange r cosinus theta. Symmetri. Massesenteret må ligge på y-aksen. Rotasjonssymmetri omkring y-aksen. Da må den ligge der. Skal vi se. Ja. Vi ser at den ringen som jeg har fått ved å rotere det flateelementet omkring y-aksen, det har alle deler av den ringen i samme y-posisjon. Der. Tar den her og roterer omkring, så endrer ikke y seg. Og den kan jeg lese av fra figuren, samme som før, r sinus theta. Da kan vi regne ut svaret. Og det vi må regne ut altså y-komponenten til massesenteret. Vi har sagt at x- og z-komponenten må være null av symmetrigrunner. 1 over massen integrale y dm, sånn som før. Massen, ja. Det halvparten av volumet av en kule. Gange massetettheten. Ok, det betyr, skal vi se, 3 i nevneren der blir i telleren, og vi tar 1 over m, 2 pi r i tredje ro. Så skal vi integrere i den r sinus theta, det var y, gange dm, som ro, gange volumelementet som står bortpå her, uttrykt ved vinkelen theta og avstanden fra origo. Det står r d theta 2 pi r cosinus theta. Ok.
2 pi forsvant mot 2 pi. Rho forsvant mot rho. Da står vi igjen med 3 over pi r i tredje. Igjen så kan vi samle alle faktorer som inneholder r og theta for seg. Dette er nå egentlig et dobbelt integral. Ha! Sånn, takk. R. Vi har 1, 2, 3 r'er gange det r. Skal vi dekke hele halvkula, så får vi gå helt fra innerst til ytterst. Integralet over theta, der står det sinus gange cosinus. Og gange det theta. Og fra og til hva? Forslag. En gang til. Til pi halve. Og fra null. Hvorfor det? Den kvarte, ja. Vi startet med den skiva her. Kvartskiva, og det var den vi roterte rundt for å få sånne ringer. Her er theta 0. Her er theta pi halve. Hadde vi integrert til pi, så ville vi ha fått et svar som åpenbart måtte ha vært feil, så vi hadde funnet ut av det allikevel. Ok. R i tredje, det er en fjerdedel R i fjerde, så det er greit. Integralet sinus theta gange cosinus theta, ja, det må bli enten en halv cosinus i annen theta, eller en halv sinus i annen theta. Med enten pluss eller minus foran. Fordi at når vi deriverer sinus i annen, så får vi 2 sinus gangen deriverte av kjernen som er sinus, og den deriverte er cosinus, så da får vi sinus gang cosinus. Så den saken der, det blir innsatt 0 og pi halve, for eksempel en halv sinus i annen theta, og så fortegnet. Tja, ser det kortere. Vi deriveres sinus i annen, får vi 2 sinus, blir vi kvitt en halve. Deriveres sinus, så får vi cosinus med pluss, og det er faktisk pluss. Så det blir en halv gange sinus i annen til pi halve, det er en halv. Innsatt nedre grense, sinus 0 er 0. Så da får vi samle sammen her. 3 stykk r går mot 3 av de 4. Står igjen med 1, veldig bra. Og så har vi en halv og en fjerdedel, blir en åttendel, og så gange med 3. Så det blir 3 r delt på 8. Og det er ikke tilnærmet like engang, det er akkurat 0,375 r. Så det er nesten det samme som vi fikk for den flate halve sirkulære skiva. Men tyngdepunktet har flyttet seg litt ned. Og det skyldes vel at det er litt mer, ja, mer forholdsvis litt mer masse ned mot x-aksen i det tilfellet her, enn for det todimensionale skiva. Yes. Her kunne vi jo i utgangspunktet ha tenkt oss at når vi skulle ha et tredimensionalt eksempel og et volumelement i tre dimensjoner, at vi ville ha endt opp med et trippelintegral, det vil si integrasjon over tre variabler.
Det har vi egentlig gjort, men vi gjorde den ene integrasjonen uten å legge særlig merke til den. For den faktoren 2 pi der, det jo egentlig fordi vi har integrert en vinkel, la oss kalle den for fi da, ved å spassere en runde rundt y-aksen. Så det den tredje variabelen her som ikke dukket opp fordi at vi innså uten videre, og det gjør vi gjerne, at omkretsen av en sirkel 2 pi ganger radien. Yes. Så foreløpig så har jeg ikke egentlig klart å overbevise noen om hvorfor tyngdepunktet så viktig. Vi har bare regnet det ut. Og det jo ikke egentlig noe argument det. Men vi skal se så vidt i dag, og i hvert fall neste gang det forelesning, som ikke på en stund. Det skal jeg, det må huske på at jeg får sagt før jeg går da. Før det går, mener jeg. Men vi har tid til et kjapt eksempel til. La oss spørre oss, hvis vi har et partikkelsystem, masse punktpartikler eller et stivt legeme eller hva det nå er, hva den potensielle energien, eller hvordan kan vi uttrykke den potensielle energien til et sånt partikkelsystem i tyngdefeltet? Det ser sånn ut. Ja, vi har begynt å bruke y-aksen oppover her, så la oss fortsette med det. Her har vi partikkelsystemet. Befinner seg i tyngdefeltet. Konstant g da. La oss ikke gjøre det vanskeligere enn nødvendig. Her har vi en partikkel. Vi har mange, men det her en av dem. Den nummer i. Den befinner seg i posisjonen i, som den interessante i forhold til potensiell energi. Det spiller ingen rolle hvor vi i horisontal retningen. Hvis vi en gitt høyde her, så har alle partikler i den høyden samme potensiell energi, hvis massen like stor. Ja. Og så har vi bestandig muligheten til å velge null potensiell energi, der vi måtte ønske. For eksempel ved y lik 0. Da kan vi skrive opp. Og da husker vi det eksempelet vi har regnet for en uke eller to siden. Potensiell energi for massen mi når den i høyden yi. Den må bli tyngden gange høyden. Det har vi vist tidligere. Så det altså den potensielle energien for en av massene som inngår i systemet. Den totale potensielle energien vil da være gitt ved summen av potensiell energi for hver enkelt partikkel som inngår. Det vil si summen over alle partikler i systemet, masse gange tyngdens akselerasjon gange posisjon. G, vel, den kunne tenkes å variere, men det altså ikke tilfellet her. Den konstant. Så den kan vi ta utenfor summen. Da står vi igjen med en velkjent sum, nemlig summen over masse gange posisjon. Og det nettopp det som inngår i tyngdepunktsuttrykket. Det som står her,
Det er i komponenten av massesenteret eller tyngdepunktet. Nesten. I hvert fall hvis vi ganger med systemets totale masse M. Så da ser vi at den totale potensielle energien blir totalmassen gange tyngdens akselerasjon gange høyden til massesenteret. Det er jo kjekt fordi at det betyr at et sånt system med masser litt både her og der, det har samme potensiell energi i tyngdefeltet som om hele massen var samlet i ett eneste punkt, nemlig i massesenteret. Eller for så vidt i hvilken som helst x- og z-posisjon, bare i høyden til massesenteret, men la oss si i massesenteret da. Så det resultatet viser altså at potensiell energi U, som om hele massen M er samlet i, ja, egentlig først og fremst viktigste riktig høyde. Som da for eksempel kan være i systemets masse, middelpunkt eller massesenter eller tyngdepunkt. Det er ett eksempel på at massesenteret er en sentral størrelse her. Ja, vi rekker ikke å se på bevegelsen til tyngdepunktet, men det skal vi ta neste gang. Se hva Newtons andre lov for et sånn tilfeldig, generelt mange partikkelsystem gir. Vi skal se at også der vil tyngdepunktet dukke opp som en helt essensiell størrelse.